Jean-Cato Aurekorn, som vi kjenner til, han holder på en tredjeplass. Og der går Steine i sine svarte og gule farger. Steine gir seg ikke her nå, jager på. Og det er trangt rundt den svingen der når du ligger side by side. Og så slipper Steine litt grann av der, og så gir du på igjen rundt svingen og har en foreløpig ledelse foran Sondre Børretsen. Steine, Karlsen, Børsen og Holten Leivsen. Så bytte vel ei på plass. Og så blir det forbikjørt og innom det. Sofie Holten Leivsen. Og nydelig kjørt der av Dato 100, Caroline Karlsen. Først rundt damertoppen har med seg Sondre Børresen og Sofie Holten Leivsen. Her viser ungdommen at de vil. Det er herlig å se på. Langt ute der med Thomas Steine. Sondre Børresen ligger bare bak der og lunker og viser seg fram. Gjør en feil der, Thomas. Jeg forbi deg, sier han. Stelling med Børresen å gå i alternativet, det gjør han ikke, for det gjorde Thomas Steine. Det gjør hun Sofie Holten Leivsen. Og her kommer da Caroline Karlsen og knekker seg foran Sofie.